To ord om, om munnbind. Du har altså innført påbud om munnbind. Først var det på offentlig transport. Nå gjelder det også i inndørs på offentlige steder. Fra mars og gjennom sommeren har ikke FHI anbefalt dette. FHI sier faktisk det svagt vitenskapelig grunnlag for å anbefale munnbind. De har gått gjennom over 500 forskningsartikler og lener seg hovedsakelig på to kunnskapsoppsummeringer. Den ene sier at effekten av munnbind kan være en 6% smittereduksjon. Den andre 44%, men ingen av dem dreier seg om covid-19. En dansk studie blant 6000 dansker som enda ikke publisert, fordi ingen av tidsskriftene tør å publisere den, antyder, sier medforsker Thomas Lars Benfield, at antyder at det faktisk ikke har noen effekt. Det en kontroversiell undersøkelse. Bør ikke slike inngripende tiltak som det å påby folk å klistre noe i ansiktet, bør ikke de være vitenskapelig fundert? Derfor har også FHI vært klare. Jeg enig i at innledningsvis i mars så var det en debatt om nødvendigheten av munnbind. Nå jo anbefalingene fra helsemyndighetene tydelig på at munnbind, hvor det ikke mulig å holde avstand under en meter, absolutt noe som vil redusere smitten. Og vi ser nå, det ikke bare på kollektivtrafikk, vi ser på kjøpesentret, trengselen, så vi tror at alle tiltak nå ta i et tak en periode for å redusere smitten vil være veldig viktig. Det kan hende vi tar en ny runde om. Ja, men det er veldig viktig for meg å understreke, for folk kan få et annet inntrykk når de hørte det nå. Folkehelseinstituttet har anbefalt alle de munnbindrådene og reglene som gjelder i Oslo. De sier det svagt vitenskapelig grunnlag. Folkehelseinstituttet har jo tatt det. Du kan ikke skape usikkerhet om dette. Dette alvorlige spørsmål. Folkehelseinstituttet står bak alle munnbindreglene i Oslo, punktum. Ja, men de sier det svagt vitenskapelig grunnlag. Men du må ikke skape inntrykk av at de reglene ikke er anbefalt av folk. Men du må ikke late som at forskere i hele verden er ens jo, om men at se, munnbind men er... Se. Det er utrolig viktig at du nå ikke skaper et inntrykk av at Folkehelseinstituttet ikke anbefaler disse tiltakene. Og i tillegg se de